Hun er bare 20 år, kaptein og et av toppseriens aller største talenter. Nå skal vi bli litt bedre kjent med Arna Bjørnars Thea Bjelde. Thea, vi må starte med begynnelsen. Hvorfor ble det fotball for deg, og når bestemte du deg for å satse på fotball? Nei, altså fra tidlig alder så jeg begynte å spille fotball når jeg var, ja, gikk i første klasse. Og søstra mi og familien min er egentlig ganske fotballorientert og har likt fotball. Så altså, det ble liksom en litt naturlig overgang at jeg også skulle følge søstra mine fotspor og begynte å trene med de. Så ja, jeg satset vel egentlig, jeg drev med en del idrett da, men jeg satset vel, ja, ganske tidlig egentlig. Vi må snakke litt om sesongen 2020 og annerledes året 2020, som vi har blitt sagt til det kjedsommelige. Ja. Hvordan vil du oppsummere fotballsesongen 2020 for din del? Nei, altså, sesongen 2020 ble jo den sesongen jeg kom tilbake etter skade. Så det var en sesong som var egentlig ganske spennende og litt ja, jeg prøvde å komme og gjøre det så bra jeg kunne og bygge meg opp igjen. Men det gikk jo ganske fint, og jeg fikk jo en del gode høydepunkt i sesongen der også, som jeg er takknemlig for. Så nei, en grei sesong. Sesongen 2021 er nå på trappene. Hva er lagets og dine målsetninger for sesongen? Nei, jeg tror det blir en veldig spennende sesong. Vi har litt nye spillere, noen som har falt ut. Men oppkjøringen har vært bra til nå, og vi har fått jobbe på en del bra ting. Så jeg tror laget kommer til å gjøre det bra og skal kjempe hardt for å komme oss litt lenger opp i tabellen. Og jeg har høye mål for meg selv også, så jeg tror det blir en bra sesong. Kan du si litt om personlige ambisjoner for sesongen som kommer? Nei, altså, jeg prøver å jobbe med å utvikle meg selv fotballmessig, og prøve å ta litt mer offensive, være litt mer deltakelig og offensivt da. Håper å score på noen mål, og så selvfølgelig ønsker jeg ha litt landslagsambisjoner og ønsker å ta del på landslaget og etter hvert. Kan du fortelle oss om du har noen spesielle ritualer før kamp eller trening? Noen særegenheter hos Thea Bjelde? Nei, altså, det eneste, i hvert fall før kamp, så har jeg et matchmåltid som egentlig består av havregrøt, så jeg må ha ned. Men ellers så har jeg ikke noe sånn ta på venstre sko før høyre sko eller noe sånt, det har jeg ikke. Litt om fotballsko, Thea. Hva er viktigst for deg når du velger fotballsko? Nei, jeg har ganske tynn fot da, så det at han skal passe bra på foten min og at han ikke skal være så trang, og så liker jeg veldig godt nøytrale farger. Så det er jo noe som jeg ser etter når jeg velger fotballsko. Ellers så har jeg en favoritt da, og det er jo Mercurial nå, som jeg alltid går tilbake til, eller alltid har da. Thea, se inn i spåkula og fortell meg hvor Thea Bjelde er enn om 5 år. Nei, om 5 år så ønsker jeg og håper jeg, og skal jeg få jobbe mot, og kanskje komme til en litt større klubb i utlandet forhåpentligvis, og så har jeg ambisjoner med å ta del på landslaget. Så jeg håper og ønsker at jeg kan få bidra der også i løpet av de neste 5 årene. Helt til slutt, Thea. Ja. 10 kjappe spørsmål. Er du klar? Absolutt. Favorittmat? Taco. Feriedestinasjon? Spania. TV-serie? Grey's Anatomy. Drømmer om? Landslaget. Artist? Khalid. Elsker? Kjæresten min. Hater? Å tape. Beste medspiller? Meryl Abrahamsen. Beste motspiller? Guro Reiten. Og til slutt, idol? Caroline Gram Hansen.